Ja, velkommen til Hentan Parsten. Først en liten halsan fra Akrere. De jubla her i Ivre og takka for forbønn. Vi bør for den mannakvalitet og at det skulle komme flere til disse særlige vattnefontene som det blir på. Og i Gjørsk og har det kommet seks nødt til en allspalk. Og i dag var det fem nødt til en annan aldersfolk. Så det er jo med deg glede og takke for forbund. Vi kunne holde av frem hos om deg. Det er jo kvalt, men vi er her er ungdomsfond. Her, ja, skjønnerhet. Så det kan vi glede oss om. Takke herren og fyr. Bare lykke noen punkt fra søgnast, er vi for å begynne på denne tredje parten. Søgnast tar ta seg både om god, det er god var ensamattler. Og det var nægra snir spurning som kom fyrir, hefur det nægra antur veri så at god ikkje var til? Og boile identa et her, nei, god avgir, og han alltid veri, og han fyrir alltid a veri. Og så er snir spurning, tarvar god nægra fyrir veri til? Berre, altså, kan han eksistera ensamattler? Ja, det kan han, sagt han, så han tarvar ikkje fyrir at för att existera. Så han kunde sagt hans omvör och hon, men han skapte ju också en kärlek. Är vi god att lika han? Nej, orgo syr och hon är god i anden. Hvordan äcker god är er? Vi tar så, där vi tar så en äcker god där i akkurat döven. Men det är bara en sanne god. Jag tar kommande östen syns det när det är kvällt. Han tror jag in i färger, soner och höjla i anden. Og så er det en som spurning, er det nærkaste enn jeg gjør enn jeg til all høyven noen her god ikke er? Så er det nøy, god er til sted er alle stedene og i send. Han kan være alle stedene i send. Og etter hver mener vet vi at god er herre og konger. Og det er mer sikkert at han er alle løst til ønsamattler, det er at han er fullkomlig og sorener. Han er alle løst med, han er høvdinger og alle løst. Han er Arjens Mykjell i Hakstemersking, det vil si han er mentre å gjøre hva han vil. Og han er herrena herre. Herrena herre. Ja. Så er det tre parter som vi får ha kvalt. Godskaper, andalere verer og fatt Lucifer. Jeg må ikke komme med en forklaring til at jeg bruker ikke det her navnet Lucifer. Det stendte slags ui i forske bøyplene, dalbruket og heldre ikke, og heldre ikke danske bøyplene, men i King James Version, altså det enske, det gamle enske bøyplene her, her bruker det navnet her for Lucifer. Det er den angelen som fattel, og som 17 skriftene kallet Satan. Så jeg bruker det her navnet for at liksom, jeg gjør det lettere at her, så hører han et navn. Så vidt jeg det til ham. Så det er ikke fra løyt og bøtlen til at jeg kommer hjem. Det stender ångestan i bøtlen. Kvarts er viktig så, eller i dalsan. Men her er det nærkant du hukse om hver englar og andre leverer kommer fra. Jeg tenker hukse om hver Satan kommer fra. Hver dæmoner kommer fra. Hvordan har jeg hatt her? Hvordan oppstår det der? Ja? Og i kveld får vi til stortan ikke at jeg skaper han i av etterligst andalig verden. Og et evne, derfor er vi å gjøre til at det kommer noen spurninger opp i sinnetjåken. Anker at de ikke sverer i høstene i parten, men kommer så over å sverer ganske bedre i anker 17. parten. Og Bibelen brukar ölen ek imensk navn för dessa andra leverner och vi möter dem i skrifterna som andar, änglar, kerubar, serafar, härskärar herrans, ettla himmelskyr härskärar, och makter, myndelöjkar, stjötner, ettla morgonstjötner, och så vidare och så vidare. Det här var en mötelig nekv navn för dessa andra leverner. Men til felaks fyr allar hesar andalig verir, det er at Gud skapte allar hesar verir.
Gud skapte der. Vi leser i Johannes evangelium 8:3 at alt det vore til vi honom og åttan han ikke vore til av tog som til der. Ikke vore til av tog som til der åttan han. Han har skapt alt. Han har gjort det. Og det har understrykket Kolosserbrevet 8:16 tog i honom var alt skapt. Altså, og i Kristus var alt skapt. Te og i himmelen, og te og hjørne, hitt kjønnelige og hitt avkjønnelige, vært han og hasete, herredømmer, tikkner eller vald, alt er skapt i hånden og til hans herre. Her møtte vi langt fløyre hos denne nøvnen som vi nevnte igjen, og i bare hans versen. Te vil si at andjen er hos andon, er hos anklon, eller kvetan og kattlast, var til for opphav. Da Gud sier at han var ønsom allra fyrst, så var han ønsom allra fyrst. Og det var Gud som gav dem lov. Det er bare Gud som kan geva lov. Han er ønsom allra om det er funksjonen. Jeg geva noen øren lov. Vi leser inn i Nehemias 26. Øyna to erst Herren. To har skapt himlene og himler himlene. Og atlan her tar han. Gjørna og alt i hender han. Høvene og alt som tøymner ui. Og så er det en setningrunn. Tu djever tui atlan loiv. Tu djever tui atlan loiv. Og her er himmelsens tilbyr til. Jeg tror at andre ikke har holdt og blei. Kunne ta frukt flytet seg hva de vilje. Det er ikke en marsk som vidt. Det kan være alle steder, eller det kan være alle steder. Men det har vært til avmarsking som Gud ikke gjør til det, det kan ikke være alle steder sen. En andre kan være, men han kan ikke være alle steder sen. Vi husker det å rekke som nevnte at det første kvalitet til jeg så med Smatrong som sier i søndagsskolen at Gud kan ikke være alle steder. Så han alle steder. Det vill säga, man kan inte säga om Gud att han färger härifrån och härtill. Då han allastan. Han har stått allastan i sen. Men det är andra inte. Här var andra är inte hava hållt och likam som vi inte hava. Så kunde det visa sig fyra åkken, fyra människor. Att de visa sig hela tiden. Och i hållten. Jeg takker tve dømer om det. Det første er første målspråk. Tror i 24. Han rek menneskene ut, og esten for jordstakeren eten sette han kruparne. Vi er en lovende svør som vender seg atler atter og halde vakter i venen til løsens tre. Her synes jeg vidt at Gud seter tve krupar, det er altså tver av hvordan veren som han har skapt, til å halde vakter i tre av løsens. Og det er også svør i håndene til å si at det er noe, nå tås vi om noe fysisk. Det er sånn, nå er det blevet noe fysisk, og selv om det er bare andre. Det er kunne vise seg rent fysisk. Og et annet døm er i første målspråk, Nøytjan. Jeg sender, tar bare englerne kommer ut om kveldet til Sotoma. Latt seg til porsen om Sotoma, og tar han satt og røste seg han for å møte dem, og bøkte seg til Gjerre. Og vi kjenner fra søvn om Lott, det er han bor her i Sotoma. At de som er så englene kom til hans her, og mennene i byen, han hilde englene være som vanlige menn som kommer videre Lott. Til å si at det tar her vust seg som vanlige menn. Og Det viser åkken hektar at selv om ånglar er andalige verer, så kan det vise seg rett fysisk som menn. Alle disse andalige verene som Gud har skapt, har han skapt igjen til å tjene seg her, i styrke og i visdom. Han skapte det til å være synar tænare. Til syn her
til å være tilbyere til dem, just derfor er det så som han løte. Og vi leser i Salme 103, vers 20. Her sender jeg har fått det bare her. Lov i herren til enkla hanser. Til veldig måte som gjør til her og han bor. Vi tar sammen som til høyre. Orsaka, jeg vil ha ikke alle sammen som følger. Jeg har gått med. Ja, takk for det. Ja, nu er det langt liv å lese dette verset. Det er veldig måte som gjør at jeg han bor i det samme som det høyre ljøy av året hans her. Det viser dere den tænende linte og den tænende andre som dere er i ui for godet. Og et annet vers som viser dere til han er at dere ikke bare tænere er tja godet, men også fire godet til Hebreabær 8.14. Jeg kjenner at dere ikke alle tænende andre. Vi vil ha sendt dere ut til tænaste for tørre skuld som arve skuld og frelse. Det er altså god leter ikke bare enklere og andre tænas her, men han sender dere også ut til å tæna bøtten så innom. Og angel mestur båbere, eller tænar. Så opprunalig, så har de alle engler til god. Alle andre leverer har de til hansere, da var hansere tænere. Han skapte det over henne, og meddelen er visdomme. Men det som visdomme er også en avmarskere. Det er at engler og andre leverer ikke alle vitende, han så god er det. Jeg har ikke nevnt det nå her, altså. Det er ikke du... Det var ångt du spørste om Satan var i alt. Det kan godt være at han var i drann ek, men han var i ikke alt. Han er ikke allvitant, han er ikke god til allvitant. Han er ikke samme vitan om skabende verst, om mennesker som god til. Det er han ikke. Og andre leverende er til å være som skapte er fullkomne av godet. Det er at alt som god skaper er fullkomne og godt. Det kommer ikke ønt fra hans hånd. God skaper ikke ringt eller vannet. Han sier, de sier at han lever å skape det fysiske, det som er suttet, skapende vers, det som ikke er skapende vers. Enklar og andal leverer i sannelig også et godt skaberversk. Vi sykker det bare ikke. Han sier han til, og Gud sa alt det han har gjort, og det var særlig godt. Og kveld vær og morgen vær satt av det. Det er når han lever å skape det fysiske høymen, som vi får høre om neste ferie. Så alt er godt som Gud har skapt. Han skapte det fullkomne. Altså han skapte det fysiske skapene av verset fullkomne. Så rett og slett til det at disse andre leverene er uteljende. Vi leser i Åpenbaringen 5.11 etter vers som vi kjenner. Ja. Stendere, vi sa, vi hørte rødt, mengre ønkler rundt om hasetet. Verene og henne eldste. Til alt høyre var 20.000 for 20.000 og 1.000 for henne 1.000. Han skriver at han sa at han hørte rødt, mengre ønkler. Så heter det ikke tale at han. Det er en uteljende skære av verden som pruser god til. Og etter det, det er at disse andre leverer til lute og i himmelen. Atler andre leverer til lute og i himmelen. Og nå kommer et verset til som viser tar det tjeneste til Isaiah 6, som vi kjenner vel. Sägas kapitel 6 och vers 2-3 och sen det är serafer stöver under någon man. Sex vanger hej kvar vid tvöjmon fjall till han anlite
og vi tvøy mun fjall til han fødsenar, og vi tvøy mun fleian, og ta røpte kvør til annan, høylaver, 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 herren god herskarana. Öll jøren full av dårt hansara. Og her sykje vi atter til tænande linde og tænastna, og vi tog i a prysa gode, og sette navn hansara høgt, til var parstra tåra arbeid. Så himmelen et veldig sted. Jeg var vidt ikke vidt hver det så det et veldig sted. Men jeg vet at jeg er god bor her, og at alle andre leverer tant i hånden her. Salmer 11:4 sier, Herren i høyde av tempelsøgnen, hasad i herrens i himmelen. Og så gjør jeg. Nu får jag då ta oss och syndrom med den här angelen som fall. Vi vet gott att Satan är en angel, men att han fall. Nu får jag då syndrom med den här ögonen. Och för att först ta oss om det upprunnade i stövna tja Lucifer, fyr gode och i himlen. Och jag vet inte hur jag och hur jag ofta har hört ta oss eller tala om det här. Att det är angelen som god skapte. Lucifer. Han var nek av de aller haksta, hvis man kan ta seg sånn, i himmelen. Han var ikke bare mått mye. Vi kjenner mått mye klær og enklær fra skriftene. Vi løser gjennom tar som hilde vakt i tre av løsens. Og meddeler mått mye klær og enklær. Vi leser om ære mått mye klær og enklær. Men Lucifer var også en mått mye enkjøl. Og så har jeg nægget at seg at som jeg ikke ordentlig vet om det stender om nægget en annen ønskjøl. Det var helt simpelthen utpenslet hans her vekerløyke. En ommetelig vekerløyke. Han er øyt at det veker seg som god nægget de har skapt. Det var Lucifer. Navnet til Mersi Morgons Gjøtna. Og han gav hun enda en helt særlig oppgave i himmelen. Anker har sagt at det kan samme luknes vid å være lovsangsløyer. Man kunne også kalle det en kapellmøster. Og et iver angel at hun økte noen som hadde lovsanger til god i himmelen. Men det løs ut akkurat fra Isaiah 6.1 om Jesus som pryser av god. Og jeg husker meg til at om ikke han var fattelig, så var det han som stod fyra ödlån underspel, om så man säger, fyra lovprysanden av god i himlen. Det var han som stod fyra ödlån tog som är tånlöker och lovprysan. Så det är ett omedeligt högt starv som god gav honom. Vi läser i Ezekiel kapitel 28 och för att läsa från vers 13 till 15. Og vil jeg vige på her østene. Og i eten, at her jeg skriver om Lucifer. Og i eten, orslager gods bo to. Alt sin store støyner var klatninger to inn. Karniol, topas, jaspis, krysolytt, sjåam, onyx, safir, karfunkel og smaragd. Her er tredd godl. Etter sier dere når jeg vekerløykene. Tja, Lucifer. Og så stendte det her. Trommer og fløytetøyner var jo fotlån arbeid til her til det at du har skapt det. Støve ter til røyer. God hei, simpelthen, han hei leina et arsenal av instrumenten opp. Og en av støvra orkestergrøv som vi bare kunne, eller kanskje da har vi ikke en gang umynt dere hvordan fantastisk kunne være. Hette sette han iver. Lawyer för just nu. Så stannar vi här. Tu ert salvaver kruper. Som gav lovd. Och i sätte till att hitt höjliga goda fjall. Här jacks tu om med den skitjande steinar. Antje var att finnas att ätbor tynan för att tu ideje tu har skapt det. Intill euratvisa. Har funnet seg her. Hågstykken til. At her var vi har sett det og i slukstarv
tja hinn einasta sanna gode. Og så at fettla ut hui som vi nu får lesa. Da næsta vi får ta oss om at han gir opprøysen mot gode. Så sjalt om han finnes jo etter hvis han hakse størven i himmelen, så kom hukma opp i hans hjerte. Da kom hukma opp i hans hjerte. Og vi leser i Ezekiel 28, hjerte tukt hukma i sær av vekerløyka tøynen. Vil jeg om at tøynen for komst du visste om tøynen. Alvarsamt. Og meddelig alvarsamt å lese etter. Hjärsta tutt hukmöis här av vägerlöjka tynnen. Och kvart med vägerlöjken var det inte som god är i givionen. God är i givionen den fantastiska vägerlöjkan. Vi tänast när man har sett honom i. Men han hukmöis här av sin vägerlöjkan. Vi ljöma tynnen för komst till visdom tynnen. Esaias 14, vers 13 og 14, sier så løs. To er han som sier i hjertetøynen, jeg skal føre opp til himmels. Høgt i stedet noe godt skal jeg røyse hasade mot. Jeg skal sede meg av gode ting fjallet ytst i Norge. Jeg skal føre opp om skuldborgene. Jeg skal gjøre meg hinnom haksta lykan. Lucifer vildi gerast gode lykker. Han yngste å vera som god. Han kunde ikkje leta seg nøya vi at tæna og i haksta tænast i himmel. Han var den fyrste å gjerra meg ønt. Ønt kunne vi definera som alt det som seter seg opp mot god. Jeg snir, hette han spurningren som av meddelen nekker til låkar trætast om. Hver byrja jeg ta enda? Hver byrja jeg ta enda? Jeg får ikke letja meg endelig ut til ta tjætje kvöld, men jeg får korsen jeg vise at opprøysten til Lucifer, han byrja jeg vi vilja hans her. Det byrja jeg vi vilja hans her. Så jeg fem fer, sier han, og du som vil løse, jeg vil. Jeg vil. Da vi tar synderlige tøyender i fjellmiddelen, som øverrekker akkurat synden, så hører vi ofte han et av spørst, hvor er mennesker så ønt? Ja, hvor er mennesket ønt? Hvor? Det tror jeg at vi velger å si jeg vil. Det er vel som vi da finner. Neste før jeg vil huske, eller vil jeg si jeg vil ha det sånn, etla, jeg vil at du skal, etla, jeg vil hava, etla bare, jeg vil. Så det er noen hoksom, at hektar er tjattnan, og i ødlun djevelskap. Det var her det begynte jeg. Hektar er, om man kan se det så, at det er grunnleggjande DNA i okra gamla mennesker. Det er grunnleggjande DNA i okra gamla mennesker kommer fra her som bare en årene er vil. Men vi må bare si ja, God har lov for at han som er fadder av nødjon, og vi finner kraft å kalles godspad, kan vända vi till livets andan som han har fått innan i oss.
Og at livet etter tog fyrdom som vi har å finne i Kristus. God har lov for det. Og kanskje vi døkker stille sinne bare nå kunne huske om han som sier hans i årene til vi er ikke vilje må inn men tog. Vi er ikke vilje må inn men tog. Hvor en meldsetninger det ikke det? Jeg har finnet fralse til at jeg velger hverandre høy som målsetning jeg vil leve i. Og da ser vi til. Vi har alltid finnet til fralse for Gud. Jeg velger hverandre høy som målsetning vi vil leve i. Det var også nære engler som fyllte Lucifer og hans opprøst om at det gode. Og det var nekver. Og det var det ikke engler godsmøyr, men det gjør det engler djevelsens. Og vi sykker der nevnt der middel andre og i hans versen i Matteus 25. Her stender, så skal han også sige vi til hei ved venstre livsøyna, færre bort fra meg til bannav. Og hinn er vi eld som gjør det til røyja djævlenon og ønklon hans her. Djævlenon og ønklon hans her. Det var tar enklar som fotle sammen vi hon. Som var i fellesskap vi han at gjør opprøst som er god. Jeg tror jeg god er allvitande. Så visste han godt hva at Lucifer og hans ønklaner som var sammen vi honom huxa och gjorde. Han visste allt om det. Och Jesajas 14:13 vi låste Janne till vart han som säger och i hjärtat och in till bära god som kan vita hattar. Till bära god som hävd han visste om att det inledde människa att han kan vita hattar. Att han kan vita vad han huxa i. Och att han säger innan i sin hjärst. Salmer 139 säger och om ösne nägomattar. Då är en året till att tungomöjne. Ja, ta varst och ta till fullnar, fullnar, Herren. Är en året till att tungomöjne så vad är Herren då? Då han känner huxan med åkare. God känner allt det som han har skapt. Han är allmåttig, han vet allt. Så kallte god Lucifer og tar som fyllt i hånden fra som tænare, jeg ser. Til god kunde ikke løyva hånden etla nøkron øren at teka ta plås som god hei. Kan god hei? God som er alle måttir, kan han djeva nøkron øren som plås? Nei, det kan han ikke. Jeg held det stend så vel åra i Isaias 8:4, vers 11. Her stender fyrir møyna skuld gjerri er til. Til hvordan skuld er kunna lete navnet mitt være vannhalka? Bindstrykka, og så sier han, og dårlig møyna gjerri er ankon ør. Og dårlig møyna gjerri er ankon ør. God vil ikke lota sånne dårlig vi nekra. Han er ansamadler. Det synes jeg, så skulle han noen, god enn av trånen er. Ja, god er enn av trånen. Og han vil ikke lode til trånen når vi nærker. Det sier han ikke. Han vil ikke lode sin dård, sin støv. Han er den eneste sanne god. Den neste verset her er tidlig på styr søvn om Elias og Karmel. Her sender akadle, det er det som han sier, akadle til som navn godstikkere. Jeg skal akadle navn herrens. Han god og sværer vi eldre. Han er hin sanne god. Han er hin sanne god. God er ikke bare alle måttier. Han er også metter av det vise seg alle måttier for dere mennesker. Og det gjør det han i hesen for dem. Og det kan han gjøre og isolere nekken åren for dem.
han kan vysa seg allmåttig han. Så det er han. Første Johannes brev 5:20 tar seg røstning om hin sanna og ta sanna. Her sender, og vi vet da en sånne gods er kommet. Og han har givet oss vidt til å kjenne hin sanna. Og vi er i hinun sanna. Og i sin i hans her, Jesus og Kristus, hesen er hin sanna og evigt liv. God er hin eneste sanne god. Og sånne hans er Jesus Kristus. Anten er vi gode, eller er vi med i hånden. Det er ikke mennesker som slipper i en parentes som ligger angsten her i midten. Jesus sier vi lærersvennerne i Markus 9:24, han som ikke er med i oss, er vi oss. Det er vi anten etter. Ikke bare i oss. Så kommer vi til avløyningene. God gjør de eldsjekken til Lucifer og engler hans herre. God gjør de etter øyelige steget til en evig straff som kalles eldsjekken. Og vi leser om han i oppenberingen 20, vers 20. Og djevelen som vittløyte til var kastet over sjekken i eldig og svavle. Som øyne dyr og livet profeteren var jo i. Det skulle være punt det og nått i alder og allar ever. Nei, sannelig er god, tåler ikke avløtene. Han får straffa alt som standa honom i møte, som ikke vi honom, teir i møte honom. Støvan i det er så løs, at Lucifer, eller Satan, og englar hans herre, og dæmoner, og hva vi nå kan kalle det, det standa god i møte, det heter god. Det er jo missen og støv i himmelen. Lucifer og tar som fyllt i hånden i fattelen, det heter god, og alt det gode som god elsker. Lyga søgjende god korte, han og engler hans er fra starve søgjende i himmelen, heter det steg god i møte, ætlån som han gjør, ætlån som god gjør. Navnet Satan mørker fortjende, møtstående maver, eller klær. Satan er Guds største fortjende, og berges dem at det er god og nått, for jeg røyner å stekke til som god gir. Og engler hans er virka vi i hæsen arbeid. Og da bygger vi ikke himmelen vår. Da bør vi kortere ut. Og hva er det så i det? Jo, da virker her i hjørnet. Da virker her i hjørnet. Vi kjenner så vel begynnelsen på jobbspråk. Jobb 8-6 stender, og Herren spurte Satan, hva han kommer til? Satan svarer Herren, jeg har ferd om hjørnet. Og røyka atter og fram av henne. Det er spansje. Jeg har ferdig om hjørnet, og røyka atter og fram av henne. Peter, han minner å knage for det er Peters brevet, 5:8. Veri etro, vetje. Møtstå med å tykke at djevelen gonger om som brølande leiva, og løyter etter hver han får glatt. Legg mer til, han kaller han møtstå mann, at han gonger om av hjørnet, og han løyter etter. Det er et arbeid han gjør det. Vi kunne nevnt Øystein, vi leser Øystein at det er han som stender fyrer å drepe, og i ledja, og for å komme. Du kunne røyne å lese Johannes Evangelium kapittel 20, om en gav og hyran,
sier høysene hva Mosemæren gjør. Det er alvorlige ting som han gjør, som han er i ferd ved å gjøre. Men vi kunne gledes om, vi kommer fra enda kjøtt, er god, han er større enn alt. Alt det han gjør er fullkomlig høylagt. Han er større enn alt som skapte. Han er større enn englander. Han er større enn Satan. Han er større enn alle dæmoner. Tror jeg godt over Guds bab. Våre fødder av nødtjen, og kom inn i hans familie. Og jeg finner ikke møveløkene at velge å si hver vilje togjen. Hvis det er en fyre, er vil. Om 14 dager, så får jeg vite at høyre om skabannene, det som vi vanlig kaller skabannene, det fysiske høymen, om hvordan Gud skapte himmel og jord. Og til nemlig jeg ser områdene fyre åkken at at hugsa om og lusta efter hva Gud sier om skapande verset. Så han er okkar øynast av verlig kjelta til hessa vita. Jeg vet ikke om det er nægande hugsa om det, men Gud er øynast av verlig og sanna kjelta til hessa vita. Så er det godt at lusta efter hva han sier om skapande. Så måtte Herren sikna bådskapen med kvall til dere. Steinbjørn Heiensang. 495.